é farta, milhares. Jeg skal tro, men jeg tror vi har nok vatten. Det er skummelt med seilbåtene. De kommer, de prøver å skal inn til havna her. Vi har ikke laget for det at seilbåtene skal komme til brygga I dag. Nei. Selv om vi har litt ekstra vatten, ser du. Ja da, nei da, så vi kan jo ikke legge bort jobben for det om vi reiser på ferie. Nei da, vi må følge opp dere her, vet du. Han der, han bekymret for det, ja. Det var det faen det. Han da sikkert 10-15 meter oppe I lufta, for da... Ja, da har han vel... Han trenger et par meter med vatten, ja. Ja. Neida, vi satser på å få litt inntekt, så vi har råd til å reise hjem. Neida, det vi, ja. Neida, vi har det fint, ja. Ja, vi har det, ja. Det har vi, ja. Neida, han får bare feire. Det ikke noe... Jeg må bare ut og innspissere på kajkanten her, om det er noe å se. Ja, det som en Jesus, han gikk på andre, han jo. Nei da, det er bare lekkert. Nei, men du må da komme hit da. Kom her, se her nå. Det masse av plass, ja. Nei da, de vil ikke komme, vet du. De vel litt skeptisk for om det nok, va. Men ta opp et ankre og så lenge deg helt. Ja, det du har god lang plass, ja da. Nei da, vi ganske rimelige, så vi tar ikke så forferdelig mye betalt for at de skal komme her, men litt trenn må vi ha. Så får du noen... Så det du, det ferdig med en luring. Stemmer den, ja. Jeg liker dem, vet du. Stemmer meg så uanstendig. Halvnaken og ikke noe på overkroppen, altså... Jeg tror jeg måtte med fil og se det. Sånn det hele turen oppe der også. Så derfor så holder vi oss her. Ja, vi liker ikke dere nudismen, nei, jeg ikke. Fysj. Den mye fint, ja. Ja. Det vel noe som skjer dere her da, her er det et typisk klassisk eksempel på utlendinger prøver. Og så driver de nesten rett inn I badestranda her. Det jo ikke forsvarlig I hele tatt, vet du. Neida, de gir ikke noe sjømenn, ikke? Det som jo, nei.